Sikkerheten på Sola, på flyplassen der, har stått i søkelyset i det siste. I går gikk en flyger ut i media med knusende kritikk av det han kalte mangelfulle sikkerhetsforanstaltninger ved lufthavnen. Vi konfronterte de ansvarlige med disse påstandene. Planlegger du terroraksjoner? På Sola er det passasjerene selv som sjekker sine egne kofferter før avreisen. Herfra bærer det rett inn i flyets buk. Håndbagasjen undersøkes av og til, avhengig av hvilken inngang flyet ditt bruker. Men hvis du går ombord mellom inngang 17 til 20, da kontrolleres du ikke i det hele tatt. Nå står du foran de notoriske inngang 17 til 20. Føler du deg trygg? Ja, jeg føler meg helt trygg, og jeg skal når som helst gå inn og ta det neste flyet som går fra en av de utgangene 17 til 20. Det er ingen problem med det. Men her står jo virkelig om de reisendes liv og helse. Hva er grunnen til at ikke all håndbagasje på innenlandske flighter blir røntgensjekket? Ja, nå synes jeg du laver det litt drastisk at det står mellom de reisendes liv og helse. Og da tror jeg vi skal stikke fingeren i jorden og skal vi se hvor i verden vi er hen og hva slags situasjon vi har. Vi legger opp til i dag å kjøre en stikkprøvekontroll. Men nå er det jo en flyver som kjenner forholdene fra innsiden som hevder at det er helt uholdbare sikkerhetstilstander her. Er det ikke noe i det her da? Nei, efter min mening så er det ikke noe i, og jeg spør om han i det hele tatt har vært her og tittet på forholdene. Vi skal også være klar over at vi gjør visse ting bakenfor som ikke kommer frem til publikum og som de ikke merker. Men det de merker, det er det som vi ser her og den sikkerhetskontrollen som vi kjører gjennom. Er det bare tull at sikkerhetskontrollen ikke er tilstrekkelig? Jeg mener det at utifra den sikkerhetsmessige situasjonen vi har i Norge i dag, så er den mer enn nok tilstrekkelig.